Hei alle sammen, velkommen til Nordisk Fiskepodd. Og i kveld skal vi snakke om sjøørretfluer. Fluer er jo, i hvert fall mitt inntrykk er at fluer er et veldig heftig samtaleemne. Uansett om du fisker laks, sjøørret, hva det måtte være, så er fluer en snakkis. Det er alltid noe mystisk med fluer. Så i kveld skal vi ta for oss sjøørretfluer og materialer, prate litt om det. Og så har jeg gleden av å ønske Ole Martin Gilbu, også kalt fiskejegeren, velkommen. Og på min høyre side, Eivind Bærulsen. Takk for det. Begge superkjente for folk flest som har fulgt med på sosiale medier. Veldig flinke karer. Så kanskje litt naturlig å starte med hva dere brukte av første gang på fluer. Når dere startet opp, og hvor dere fant fluene, for å kalle dere det. Ole Martin, kan begynne du? Jeg husker at jeg bandt en flue fra materialet fra lua til mora mi, okay. Som jeg klepte av. Og så var jeg fæl til å gå på biblioteket og låne bøker som omhandlet fluebinding og... Og det var jo da bøker som jeg har ennå, som aldri ble levert tilbake. Oh, ja. Så jeg har bøkene som det står Larvik bibliotek på. Du har stært bøker, rett og slett. Ja, så det kommer sikkert fram nå, så det blir en stor blir det sak? Opprør biblioteket i Larvik. Neida, det startet med hatten til mora mi, egentlig. Lua. Ja. Ja. Hvordan utviklet det seg videre derfra? Jeg hadde et opphold på flere år hvor ikke jeg bandt fluer. Mm-hmm. Så tok jeg opp det for det er ikke mer enn en 13 år tilbake i tid som jeg tok opp fluebindinga igjen. Så alle de årene fra barndom da, fram til det, da var det lite fluebinding. Ja. Hvor mange fluer, hvor mange år har du holdt på med sjøørretfiske? Jeg begynte med det allerede sammen med faren min, selvfølgelig når jeg var veldig liten, ikke klarte alt på egen hånd, 4-5 år. Men allerede da fra 6-7 års alderen så var jeg jo... Ja, faren min var veldig på det at jeg måtte lære alt på egen hånd. Mm. Jeg fikk ikke noe hjelp, jeg måtte finne ut av alt på egen hånd. Så det begynte jo da. Ja. Så hadde du et tidspunkt som du kjøpte fluer da, faktisk? Ja, det prater vi ikke om. Så lua til mora di, men når du begynte å binde fluer... kjøpte materialer og sånn. Hvordan tenkte du noe? Hvordan fluer du skulle binde? Hadde noen tanker rundt det? Eller bandt du bare sånn på måfå? Nei, jeg begynte allerede i tidlig alder å tenke ut egne tanker. Og så følte jeg jo selvfølgelig med på fiskefilmer den gangen. Hvordan fluene hadde som utseende og så videre. Men jeg var veldig opptatt av det å prøve å feile på egen hånd. Og da ble det mye materialer, det ble kanskje litt lange haller, og så videre. Men det var det som var gøy da, prøve å feile. Binde og bare ha det gøy. Ja, for det fluene så ikke ut for alt i verden, men de fungerte jo. Ja. Ja. Du hadde ikke noe mentor eller sånn? Nei, det hadde jeg ikke. Nei? Følgte med på ulike fiskfilmer og lest bøker og det, men ikke hatt noe navn jeg kan ta fram. Nei? Nei. Nei. Det har jeg ikke. Du, Eivind? Ja, jeg måtte faktisk sette meg ned og tenke meg litt om, for jeg begynte jo, jeg har jo fisket siden jeg var, kan huske, siden 5-6 år, tenker jeg. Vi flyttet ut på Nøtterøy, og hadde jo en far som var ekstremt ivrig til å fiske, så jeg var mye ut med han, og vi tidlig begynte å dørje sjøret da, men da gikk det jo på sluk, og så meldte vi oss inn i Tønsberg Jeger og Fisk, hvor det da er en haug med ildsjeler av fluefiskere, blant annet Staffan Lindstrøm. Mm. Og veldig, husker det veldig godt da jeg var 10 år, så hadde han, da så jeg en film med han fra noe ørretfisk og noe greier på NRK, hvor han får noe på tørt den vinteren. Og så samme år da, så dukker da Staffan opp i Tønsberg Jeger og Fisk. Så jeg får kontakt med han. Så da liksom startet virkelig fluebindeopplegget mitt, for da kom jeg og fikk jeg jo den læremesteren. Det var helt vilt, altså. Og det er klart, når du da i tillegg bor på Nøtterøy,
Og så du i Tønsberg og fisk med masse sjøørretfiskere og alt der, så får du plutselig et veldig fint kontaktnett rundt da. Mm. Men veldig få som drev med fluefiske. Det var det veldig få som gjorde. Jeg kan bare huske at det var et par som gjorde det. Så jeg hadde jo ikke noen å ha med meg ut i sjøen på fluefiske. Det var jo ingen som visste noe særlig da. De fisket jo kanskje litt i elve-elva i elve og sånn. Fisket de med sjøret, men ikke så mye sjøen. Men det jeg kan huske var at det var bindekveld der inne. Og da satt Staffan og bandt lopper. Det var små lopper da med Staffans nymfursdubbing, eller hva han kalte det, nymfurs, et eller annet greier. Jeg husker ikke hva det er. Jeg tror jeg har den dubbingen enda. Og lagde lopper da. Og snakket om sjøretfiske og lopper, og jeg skjønte jo egentlig ingenting. Fattet jo ikke, jeg var jo vant til sluker, ikke sant? Men tok jo det til meg. Men jeg tror ikke jeg var i sjøen med fluestanger før jeg var en sånn 12 år gammel. Og da gikk det i sunkerfluer. Det var det vi begynte med. Det var sunker. Mest fordi det gikk noen sånne serier på TV og skittfiskefilmerne. Det het skittfiske, gjorde det ikke det? Skittfiske, stemmer det. Ja. Hvor annet han Geir, Sunde? Ikke Sunde, ikke han havfiskeren. Nei. En annen en som var med i Sølvkroken-teamet den gangen. Jeg husker bare sånne vagt bilder. Ja. Og han fisket med flue. Og alle de andre fisket med sluk. Han var helt, det var sluk, det var flue som gjaldt. Og da så fisket han med en sånn ganske lang sunkerflue med mylarslangekropp. Da skjønte jeg må få tak i det. Og da visste jo ikke, fikk jo ikke tak i noen kaninskinn og sånt på Intersport på Tønsberg hos Erik Brusere, som for øvrig var min nabo. Så da ble det mink, sånn pels og sånn da. Så det gikk det jo på det. Kappe opp sånne strimler av minkpels. Av mink. Ja, hva du mener at du var inne i skapet og skjærte? Det var der det begynte. Begynte å skjære og kutte i rakne opp tepper og lærte mye av Staffan. Han var jo en råtast og han røpet jo dette her. Han satt jo og rakne opp tepper ut og karvet opp det og solgte som numfedumping. Så lærte litt sånne triks da. Og da mink. Sånn minkbett der og rev da. Du var egentlig litt på mors pelsjakke? Rett og slett. Jeg tror det var mormors. Noen ganger så var jeg litt inn på det. Men det som var gøy var jo det at de fluene så jo ikke så bra ut, men de hadde jo veldig lik bevegelse som byttedur da. Mm. For det eneste jeg tenkte på var at den flua må jo ligne på en sluk. Den må jo ligne den, for det var det vi fisket med. Vi fisket jo ikke noe annet enn sluk. Mm. Sånn 10 grammer da. Og det fikk vi jo fisk på de fluene. Men så kom jo, så ble den jo mer og mer preget de rundt seg, og jeg fisket ekstremt mye, og var mye ute alene. Veldig mye ute alene på fisketur. Det var en rømning fra hverdagen for meg, og da måtte du finne ut ting selv. Og da husker jeg lærte veldig mye, i hvert fall det første året lærte jeg mye, for jeg tok meg bare med meg fluestangen og syklet ned på Ulvetangen, og sto der og knota. Mm. Så fant han ut av ting da. Mm. Og så ble jeg jo kjørt litt inn på sporet med bøker, hvor den første boka mi, Mike Dawes, het den, en sånn fluebindebok som kom ut på 80-tallet en gang, slutten av 80- eller begynnelsen av 90-tallet. Og der dukket opp streamerfluer, men det var jo ofte, det var jo fra sjøretfiske i elv da. Og der dukket jo matuka-fluen opp, ikke sant? Og da begynte ting å ligne på kuttlinger og litt mer sånn imitasjon, ikke sant? Ja. Og da fikk jeg skikkelig tenning, husker jeg. Da, men det her må jeg få til. Hvordan får jeg tak i det? Og da var jeg rundt 13-14 år, og da var jeg jo allerede i gang med fluebindekurs i foreningen, ikke sant? Og da hadde jo Erik da, som drev Intersport, han hadde jo tatt inn fluebindemateriale, ting var på gli da. Da fikk du jo tak i hønefjær og sånne ting. Og begynte å binde matuka-flur. Og det fisket også veldig bra, sorte matuka da, med noe sånn, litt sånn sulisilveraktig. Mm. Mm-hmm. Og så var det jo vullerbugger-tida. Det var jo, Runar sier, uff, jeg vet jo, det er jo en, det blir litt som å spille Stairways to Heaven i en gitarbutikk, det er bare ikke greit. Men i hvert fall det også var jo, jeg synes jo det var en, nesten en sånn, egentlig dog nobler da, som det heter den jeg bandt. Jeg synes det var en, jeg merket forskjell, at jeg fikk mer fisk på de fluene der. Hvorfor det, vet jeg kanskje ikke helt, men det var mer, kanskje mer bevegelse, og det var en annen gange da, med kuløyen, og jeg følte jeg fisket mye mer effektivt med de.
Og så begynte jeg å nærme meg sånn mopedlappen, og da eksploderte kjøretverden for meg. Da ble jeg plutselig fri til å kjøre hvor jeg ville. Og kjørte mye utover på Kjømme, og oppdaget jo da fort at det var forskjell på den ene siden av fjorden og den andre siden av fjorden. Og jeg prøvde jo, fisket jo, hadde jo over 300 dager ute i året, ikke sant? Mm. Og mye alene med moped. Med full rigget fluestang. Du ser for deg det, Ole. Ja, med stangen rett ut bak og med sånn hvit bøtte på mopeden med fullt av fiskeutstyr. Og det er klart, da skjønner du jo, begynner du å masse spørsmål da, som ikke du fikk svar på. Hvorfor er jeg ikke fisk der om vinteren? Og det er jo ikke noe reker, og jeg er veldig opptatt av byttedyr. Mm. Og kom jo da senere, så kom den boka til han Mikael Jensen, som egentlig satt i kickoffen på byttedyrsfronten for meg da. Med hva heter den for noe? Havrettens byttedyr, eller hva det er? Ja. Ja. Da skjønte jeg jo, da klikket det veldig mye for meg. Ja. For der stod plutselig, så fikk du svar på så mye da, som jeg har lurt på. Mm. Og det er klart, og rundt den tida så hadde jo materialene, det hadde jo snutt seg helt. Tilgang på materialet var jo fra å gå fra fastelavnsfjær til altså dubbing som ble laget for kjøreflur da. Når liksom Ice-Dub og den serien der kom, så fikk du en helt annen tilgang på materialer, så da ble jo plutselig fluene mye mer rettet mot imitasjon. Mm. Da bandt jeg mer rekeflur. Jeg måtte jo offre metsnakka mi, den tørrflunakka. Du fikk jo ikke kjøpt noen streamerfjær. Det var jo ikke laget noe sånn genetisk for svære streamerflur som vi fikk tak i hvert fall. Mm. Så jeg brukte mye hønefjær da. Men allerede da, det var vel kanskje rundt jeg hadde fått lappen rundt 18 år, da lagde vi reker med grisleakel over hele kroppen, og så smelta kuleøyne, eller smelta mono, lagde reker, fisket med reker. Og brukte klauser for å imitere mer silleflur og sunker og sånn da. Ja. Så da synes jeg synes det ble mye mer spennende. Den tiden, det husker jeg veldig godt. Ja, og også vært med på den utviklingen. Vært med på utviklingen, ja, og ikke minst det å kunne, sånn som du snakker om også, at det at du er mye ute alene, det husker jeg som en veldig fin tid, selv om det var jævlig frustrerende, så var det også en fin tid, fordi du fikk et helt annet syn på det å dra ut og fiske, da. For du spurte deg selv spørsmål hele tiden. Du fikk jo ikke alltid noe svar, og så måtte du måtte jo ut. Ja, men du har fått det for deg nå, da. Ja, det merker jeg nå. Ja, jeg merker det nå. Mm, det er viktig. Ja. Mm. Jeg har jo litt andres inngang på mitt fiske enn dere da, fordi altså, nå har jeg vært i sjøen cirka 30 år, og jeg på det tidspunktet så solgte Narvesen Flyfishing en Saltwater og Saltwater Flyfishing, det var to forskjellige blader, men det var som bare bytte dem på navnet, så jeg fikk veldig mye inspirasjon da, fra amerikansk fluefiske og saltvannsfluer. Og gjennom de bladene så fant jeg da en mentor, for å kalle det, Bob Popovics. Som har på en måte vært en mentor for meg da, på teknikker og ja, han er en veldig dyktig kar, og det er han fortsatt i dag veldig foran når det gjelder bindteknikker da. Og han traff jeg også på en messe i USA, flyfiskemesse. Så fikk jeg signert Popflies-boka og greier, og da var på en måte ringen sluttet da. Så jeg husker det var... Det er stort det. Ja, det var kjempekult. Superhyggelig, fin fyr. Så begynte jeg å jobbe på Nordisk Fiskeutstyr, og grunnen til at jeg sa office da, Eivind, det var jo litt med at... For da var jeg litt på det... Litt imitasjonskjøret da. Mm. Men det jeg hele tiden fikk høre i butikken på våren, det var flyteline og volleybøk. Og så var det en annen sunker. Ja. Så jeg har fått det der litt opp i halsen. Jeg ble litt lei. Jeg tenkte så kjedelig flue. Selvfølgelig fanger jo fisk og alt det der, så mister jeg meg rett. Men for meg så var volleybøk, det var en børstemerkeimitasjon da. Så jeg ble veldig lei den flua, så jeg har aldri hatt en volleybøker i flyboksen. Jeg tror ikke jeg hadde sunker heller. Så jeg hadde en litt sånn annen opplevelse eller bruk av fluer da. Så var men som dere da, så har jeg på en måte lært den litt lange veien kanskje. Det var ikke noe YouTube og forumer å forholde seg til den gangen, så det
Men som dere sier, jeg helt enig, man lærer på en annen måte, og kanskje bedre også. Da. Men fra lueflur, holdt jeg på å si, og pels, de fluene dere begynte med, bruker dere det i dag da? Altså, vi jo noen år fra det. Nei, det ikke noe mer igjen da, den lua til mora mi. Nei, langt ifra. Det har utviklet seg mye, og har jo en helt annen tankegang nå i dag. Mm. Det kommer vi veldig mer inn på, tror jeg. Absolutt. Ja. Ja. Så det ingen... Nei, loppene da. Loppene? Ja, de, jeg fikk jo vært med Staffan, han bodde jo på Vasser en periode. Og han meg ut der og fisket med lopper, og jeg skjønte jo ingenting. Altså, jeg kunne ikke fatte at dette funket, fordi jeg var jo i utgangspunktet en slukfisker og dørgjør og sånt, så det hadde jeg ganske peiling på, eller fatteren, og jeg var ganske god på det. Men skjønte ikke dette her. Men han visste meg, han dro i tanga og visste meg loppene, og jeg skjønte at det må jo være mye av det. Og så jeg har alltid vært interessert i, så jeg var liten, veldig interessert i livet i havet. Mm. Så jeg visste jo om loppene, men tenkte jo ikke at det var noe mat for sjørøtten. Og så gikk han på stranda der og kastet, ikke sant, svære mannen, eller for meg var han veldig stor i hvert fall. Masse skjegg og vannmelbukser. Og det blir jo en sånn, ja, det ble en type mentor da, i hvert fall. Han satte noe stikker med, særlig når man fikk kjøre på lopper, da skjønte jeg at det her... Så det er jo med meg enda, da. Mm. Og preger boksen min også. Mm. Det med lopper, det bruker jeg mye. Så det er vel det eneste som jeg har enda, på en måte. Mm. Faren din inspirerte deg, med andre ord, da? Han inspirerte meg at det kom meg mye ut, ja. For han var veldig glad i å være ute på sjøen. Jeg bodde jo på sjøen hele sommeren omtrent. Okay. Og han tok meg med ut, og vi dørja. Det har jo utfattelig mye timer med dørring, da, og fisk fra land. Og så er det jo kombinasjon selvfølgelig at jeg er jo ørretfisker også, så vi var jo hele sommeren på Sutøya camping i Hallingdal med Staffan der igjen, ikke sant? Mm. Så han var jo fulgt med meg hele veien. Og vi var på Grorudvann, og han holdt jo kurs, og så jeg hadde helt en sånn fluefyr da, som pirket litt bort til meg, og jeg har sett de greiene her, jeg kommer bort med noen greier da. Ja. Så, ja. Mm. Det er kult. Altid artig å høre liksom hvordan ting starter for oss, egentlig. Jeg har jo sett flueboksen der, så de er jo stort sett ganske velfylte. Kanskje, i hvert fall så bør de være velfylte nå, da, for nå er vi jo litt i starten på sjøørretfiske, og den flotte våren som ligger foran oss. Men dagens fluer, da, dagens fluebokser, hva er det dere, hvorfor har dere akkurat de fluene i boksen? Jeg er på min del kan nevne at ingen av fluene som er i min boks er der av en grunn, holdt jeg på å si. Det er en grunn. De er det er ikke tilfeldig. Nei, det er ikke tilfeldig. Det er ikke ramlet oppi der bare. Nei, det er... vi har jo pratet om det her før, Unnar, at det med fluevalg, det er viktig. Noen ganger så kan du bruke fluer som det biter, eller småretten biter på støinger, tar. Men jeg mener at fluevalg er viktig. Derfor er det en mening bak hver flue som er i boksene minne. Da. Mm. Det er kanskje derfor det er mye prat og mystikk rundt fluer også, egentlig. Ja. Fluer får jo... Jeg har inntrykk av at fluer får skylda hvis det er dårlig fiske, og hvis det er bra fiske og får mye fisk, er det flua da også? Ja, og det er jo kameraten din som ikke får noe. Han spør jo alltid hvem flua har du på. Ja. Ja. Og så bytter han til den flua. Ja, så du sier hva du bruker. Ja. Gjør jo det, det er ikke til å unngå. Jeg vet ikke hva er Eivind. Du, jeg ser jo det nå de siste årene at det blir de samme fluene om i omgjøren. Og det er fordi at de fanger fisk igjen og igjen og igjen. Og det er mønster som er utprøvd så å si alle situasjoner som jeg kommer opp i. Som jeg mener er alt fra skikkelig møkkavær til helt blanke, altså alle situasjoner da, som jeg er oppe i, så har jeg en flue som funker, og de har jeg år etter år. Og da at man leker litt med forskjellige fargevalg og sånt, så er fluevalg er alfa og omega. Det er det som setter i gang fiskeløsta mi, rett og slett, også. Ja. Men jeg er sånn at skal du sende meg ut i morgen, så kikker jeg bare på værmeldingen og vindretning og ser en plass, så vet jeg hvilken flue jeg skal ha, for da vet jeg at den fanger mest sannsynlig fisk der. Ja. Sånn har jeg det, og jeg tror det er viktig. Det jeg kan nevne da, er at jeg bruker veldig mye små fluer. Mm. I mine områder så har jeg utviklet en tankegang
at de store individene da, de holder seg lenger ut fra land på dypere vann, og der har de større byttedyra. Og når de store da kommer inn i mine trange bukter, så er det for å beite på de mindre byttedyra. Så etter jeg la av den tankegangen og begynte å bruke mindre fluer, så har det gjort at jeg har fanget mye flere og større ørreter. Interessant. Så det er en tankegang jeg har med meg i mine områder. Da. Mm. Og stole på magefølelse og erfaringer man har bygd seg opp. Det er viktig for meg. Ja. Mm. Men sånn, de fluene dere har i boksen i dag, hvor langt tilbake i tid kan man si at de har vært i boksen? Altså, er det siste 5 år, er det liksom noen faste mønster da? Er vi 10 år tilbake, og de fortsatt er i boksen? Ja, for min del så er det ikke mange år tilbake til at de som er i boksen nå har tatt over fra gamle mønstre. Vaskebjørn begynner å bli noen år gammel nå. 2019. Ja, den har jo følt meg. For det er en av de mest effektive fluene vi har. Det tør jeg også. Ja, jeg vet at du rynker litt nå, men... Jeg hører hva du sier, man skjønner ikke hva du mener. Men nei, også utvikler det her seg hele tiden, for det er det som er litt gøy med fluebinding. Ja. Du finner ikke opp en ny flue, men du kan tilpasse den flua til dine områder, til den trua du har. Det er det som er gøy med fluebinding. Mm. Du kan leke og ha det gøy og lage en flue som du har trua på. Ja. Det er viktig. Mm. Ja. Nei, jeg synes det er... Altså, jeg tror jeg faktisk jeg føler meg ganske kjedelig når det gjelder fluer her i boksen da. Fordi jeg har jo fisket med Jiggy og CDC-rekene og altså vi snakker jo 20 år nå, og jeg har jo gjort noen forandringer og lagt det litt og sånt, som vi kommer også inn på litt senere, men hovedmønstret er jo det samme. Så der føler jeg meg egentlig litt kjedelig, så jeg føler at dere har vært litt mer, ja, har blandet litt mer, eller prøvd litt mer, kanskje. Ja. Ja. Men det er jo en grunn til også, da, at ikke du har byttet mye, det er jo det har fungert. Ja, det er akkurat det. Ja. Jeg har jo også fluer som jeg har hatt i boksen i godt over 10 år. Jeg tror vel CDC-rekene var i 2009 eller 2010 rundt her, du første bandte, hvis ikke det er helt feil, kan det stemme det? Vi er nok er vi lenger tilbake? Ja, vi var ganske... På CDC tror jeg det er rundt der. Ja, salt kjøret på flue var jo i området 2008. Ja. Og så var det vel, jeg tror også jeg sier i filmen at jeg hadde, at den da var ganske ny. Mm, for jeg tror jeg husker i 2009, skjønner du? Du var nedover i Tønsberg og hadde et foredrag om havoverfisk og noe greier. Mm. Og da snakket jeg om CDC, og da husker jeg kom inn på det. Og siden den gang så har det vært fast, disse CDC-rekene da. Mm. Da, den som du lager, den Runars reketype, og så har jeg bare gjort noe om litt, men akkurat de fluene der har jo hatt i mange, mange år. Det kommer jo aldri til å flytte ut av boksen i det hele tatt. Nei, fiskefaggere som fyr, det vet du. Ja, ja, ja. Og loppene har jo alltid vært der i mange, mange år. Og ikke den vaskebjørn da, som fra Bornholm en gang, har jo aldri tatt den ut av boksen, for jeg vet at den trenger jeg for å få fisk på enkelte plasser. Hvor er det den kom igjen, Eivind? 2019. Vaskebjørn? Ja. Nei, nå bommet jeg. 2009! Ja, selvfølgelig. Steike, det er det første året, nå bommet jeg. 2009. Det la jeg merke til at du nevnte i stedet. I 2009 så var det første året på Bornholm, hvor han godeste vaskebjørns far, Kristian Skanke, hadde med vaskebjørn, men da var han ikke med rødt riggepunkt, og bundet på en annen måte da. Så da gjorde han om der i en glass med whisky og noe greier, så ble det en sånn da. Ja. Så originalmønstret var ikke med flue? Nei, og ikke med det hackle heller. Så, og før det så hadde jo Christian hatt den flua i mange herrens år. Det er jo egentlig en lakseflumønster som heter Alice Shrimp eller noe sånt, med disse hackle-seksjonene. For han fisker jo laks, så han tatt det da over til en ørret flue. Så da jeg møtte han, så hadde han masse sånne små hackle-fluer da. Mm. Det var ganske nytt for meg når jeg møtte han. Han hadde jo hatt det i mange år. Så han har tatt det fra aksegrenen da. Mm. Og så er det jo, må jeg jo si, de klauserfluene har vært i mange år, hatt mye klauser. Kanskje ikke bruker det så mye nå lenger. Nei, det gjør jeg egentlig ikke, men... Nei, det er jo litt sånn riggy. Har du tatt over den, egentlig? Ja, personlig så eller, altså, det er jo på en måte litt lik flue, fordi fortyngingen er litt lik da, frem til. Ja, ja. Men jeg bruker riggy til sjøret, og så bruker jeg klauser på havbordet. Mm. Og det er jo sikkert, det er bare fordi det har blitt sånn, det har fungert. Mm.
Så det var ikke noe godt svar på. Kunne sikkert brukt jiggy på begge fiskeslaget eller omvendt, så, sånn har det bare blitt, men det kanskje også for variasjonsdel. Ja. Jeg kan nevne det, jeg nevnte jo det med at jeg bruker mye små fluer, men jeg leiter ofte med litt større fluer. Ja. Mener at det er mer effektivt og kan fiske raskere og leite med det da. Så har du noen følgefisker, eller du merker at bett ikke er helt i 100, går over til mindre fluer. Og så vet jeg, Runar har nevnt flere ganger jeg med vin. Ja. Du kan jo ta det fort, for eksempel. Ja, hva tenkte du egentlig på? Nei, med du vinen? Bruker veldig, går ned på fluene da, når det er lite vind. Åja, sånn ja. Ja, ja, fluestørrelsen, ja, definitivt. Ja. Jeg starter jo litt som deg da, at jeg bruker en jiggy, starter med det i de fleste tilfeller. For å fiske, som du sier da, får et litt inntrykk av hvordan det, om det er noen fisk innpå der. Men jo mindre vind det er, og klare vann det er, så bruker jeg mindre fluer. Ja. Og det har ikke noe annen tankegang enn at jeg mener, og også selvfølgelig erfart, at fisken avslører lureriet da, med de store fluene. Ja. Lettere i klart vann. Så, da, så små fluer, altså marflo, den type ting, synes jeg fisker bedre i de forholdene da. Nå hater jeg jo de forholdene, men man må du, jo... Må du så må du. Må du så må man. Og særlig som man er på... altså, hjemme så er det jo lett å... Altså, mange ganger så drar jeg ikke ut fordi det er for lite vind. Jeg har bare ikke troa. Og da tenker jeg litt større fisk da. Mens man er på tur Bornholm en hel uke, så kan man ikke sitte på hytta fordi det er lite vind. Nei. Og da må man ut. Og da... Og, da, og det er vel der nede jeg har egentlig erfart mest da, med små fluer og hvor faktisk supereffektivt de kan være selv på stor fisk. Mm. Jeg hadde en litt artig, så jeg husker som det skulle vært i går, det var når vi var på sydkysten, Røssel og jeg, og så vi var lite vind, litt fargevann, så gikk det fisk og rullet. Og da hadde jeg sett det ser jeg ikke på, og på første kastet så hadde jeg tre drag i flua, de satt ikke. Det var en helt merkelig, sjelden opplevelse. Og så neste kastet var det noen lugg, og så satt jeg på en sånn UV-loppe, størrelse 8. Og på halvannen time da, så fikk jeg 6 sjøret mellom halvannen og 2,8. Helt rått. Helt sykt. Ja, det husker man. Så, og jeg mistet jo også fisk. Jeg klarte ikke å lande alle, så noen glapp også. Men det er en opplevelse jeg aldri kommer til å glemme. Så det er bare sånn morsomt at fluene har definitivt noe å si. Og da er ikke det tilfeldig. Det mener tilfeldig. Jeg bestemt ikke er tilfeldig. Nei, det er ikke tilfeldig. Nei, fordi når jeg hadde loppa på, så jeg fortsatt fiskene rulle. Mm. Og det samme gjorde jeg også på CD-seriek. Altså, de var jo der, det visste jeg jo. Ja. Helt sykt. Sånn... det er jo så mange tusen fluer der ute, og mange er sånn fantastisk fine når det kommer til imitasjon og den delen. Har du noen tanker rundt det med imitasjon eller provokasjon fluer? Altså, sannsynlig så har dere begge deler, men er det noe dere på en måte heller mot? Har du noen tanker rundt det? Ja, alltid noen tanker. Våren, ørretten er jo sulten. Jeg har mindre fokus på imitasjon da, egentlig. Etter hvert som vannet blir varmere og blir mye byttedyr, kommer på sensommeren, høsten og så videre, da er det mer i tankene på min del. Mm. Ja. Men våren, da har ikke jeg noen tanker rundt det. Da er det mer det der med å velge fluer som tilpasset de områdene du er. Mm. Du setter på den flua som er nærmest fingrene dine når du åpner boksen. Det bare renner ut. Da er det magneten. Nei, men tanken er jo det at på våren, ørretten er sulten etter en kald vinter og lavere aktivitetsnivå, og så begynner jeg her å rulle og gå. Så jeg mener at man må tenke litt mer i imitasjon når vannet har blitt varmere, og det er veldig mye byttedyr da, som er godt spredd. Ja. Ja.
Eivind, har du noen tanker rundt det? Ja, ja, helt klart. Uten tvil, imitasjon. Imitasjon kan jo være at du imiterer rent hvordan, om flua ligner på det du, altså på den reka du skal binde da. Men imitasjon også er jo uttrykk, altså bevegelse i flua. Så jeg tenker jo det at vi snakker om våren da, selvfølgelig, når fisken er veldig sulten, byttedyrsmangfoldet er mindre, det er mer konsentrert på bestemte måter og sånt, eller på bestemte plasser. Så tror jeg det er viktig å ha en flue som imiterer det byttedyret på våren, som ofte er børstmark for eksempel, at du har en flue som kanskje imiterer bevegelsesmønstre til det byttedyret da. Jeg fisker veldig godt med litt store CDC-fluer på våren, gjerne flue oransje for eksempel, selv om det er børstemark da, og føler at det fungerer veldig bra. Men da vet jeg også det at du kan også ha på en rosa en eller en sort en, og det fungerer antageligvis like godt. Men igjen, imitere på bevegelse, inntrekk og alt det grann her da. Så jeg har, samtlige fluer jeg har imiterer noen byttedyr. Jeg har ikke noen fluer som ikke gjør det. Selv på de, ja, når du tenker på speikuttlingen da, som kanskje imiterer mye ting, så er jo også den en flue som imiterer mange bevegelsesmønster til forskjellige byttedyr. Helt klart. Så går jo det bare på inntrekk egentlig. Ja. Så det tror jeg er viktig. Det tror jeg er veldig viktig, fordi utover høsten hvor det blir skikkelig sært, og jeg har opplevd å, for eksempel på Møn, av alle steder, sammen med Magnus Riksfjord står vi da og kåler med fluer og sånn, og så plutselig ser jeg, synes jeg så en head and tail bak. Ja, verden er det her for noe. Så du det, sier Magnus? Nei, han så ikke det. Så kom det, vaka det en gang til da, og da gikk ørøtten og tok strandfluer, ikke sant? Og da hadde vi stått og peisa, det var nede på rev ditt faktisk. Ja. Da stod vi og peisa med reker og bytta årene, fikk ikke noe fisk, og Magnus hadde skikkelig los, han visste da, når det er fisk, så ser du det på Magnus. Fikk ikke til å ta da. Og da gikk de kun og tok strandfluer. Så jeg tror det, imitasjon er viktig altså. Ja. Det er viktig det. Mm. Vi må nevne det på vår nå, at ørretten kan bli veldig selektiv. Ja, den Bornholm-episoden. Ja, jeg kan jo det altså. Ja, den Bornholm-episoden var jo våren. Ja. Det var jo helt i slutten av mars. Da må du imitere riktig da. Da må man imitere ja. Selvfølgelig. Mm. Da er ikke noe annet valg. Nei. Nei, jeg er helt enig. Jeg også er veldig opptatt av imitasjon, at det skal ligne på noe, men så kan man si at, fargevalget da, så det rosa reker og oransje reker, med mindre de har kokt det, så ser det jo ikke sånn ut. Så jeg er opptatt av fargene mer i forhold til vanntemperatur egentlig, men de ligner jo på en reke, og jeg er jo sykt opptatt av at det skal være øynene på fluene, bortsett fra børstemark, og marflo, så er jeg ikke så opptatt av det, men alt annet er det superviktig, og hvis jeg mister et øye av en eller annen årsak, så bytter jeg flue. Ja, altså, en reke eller en fiskeposisjon kan ikke ha ett øye. Nå snakker vi, nå går vi utover trua, ikke sant? Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Mm. Det er jo det det handler om mye. Ja, det. Så jeg er sykt opptatt. Jeg har vært fra dag 1 egentlig, og igjen tilbake til den inspirasjonen jeg fikk fra USA, så er jeg veldig opptatt av det. Og børstemerkene mine er 7-8 centimeter ligner på en børstemerk da, ja. I hvert fall i mitt hode. Ja, det er knallt. Men to ord om hvis du har lyst til å provosere da, så tenker jeg at hvis du, da kan jeg finne på å provosere enten med en stor flue da, si en stor bucktail-flue for eksempel. Hvis det er i mine områder så er det jo, går det mye på reker og kuttlinger, og det er ikke så mye brislingfluer jeg bruker i krokene mine, det er mye reker og sånn. Da kan jeg finne på å sette for å provosere hvis jeg har følgefisk, på en liten flue, så kan jeg provosere den med å servere en stor flue, eller omvendt. Så det kan du provosere, da må jo ikke være en sjokkfarge for å provosere på en måte. Neida, provokasjonsflue kan jo være så mangt, egentlig. Prøv med en svær en. Prøv jeg noen ganger å si sånn, klin på en svær flue og prøv på det, liksom. Ja. Eller omvendt, da. Men hvis dere er på en litt sånn der kilende forhold, da, hvor du vet det er fisk inne, og så har du på en stor flue på noen slag, tenker du da, når du skal bytte flue da, tenker dere at du skal bytte på en ny farge på den flua du allerede har, for du har kanskje den i andre farger, eller går du ned på fluestørrelsen, eller gjør noe helt crazy da, for det du har på fortommen allerede? Nei, jeg er ikke like opptatt av farger, så jeg går jo ned på flua. Jeg gjør det. Er du fargeblind?
Jeg har blitt helt fargelig bare, men nei da. Men jeg se magneten overalt. Nei, jeg har aldri hatt noe det der med veldig sterke farger når det er kaldt vann, og det har ikke... Der var tankegangen min at byttedyra har, de bytter ikke farge når det er kaldt vann. Jeg er litt enkel i tankegangen, jeg er det. Ja, men jeg forstår det veldig godt da, for du har jo litt mer trua på en flue med litt farge. Og når vi prater om triggerpunkter og alt det der, det er viktig, for det handler litt om trua til den som bruker flua. Hmm. Ja. Så vi skal ikke glemme det. Da kan vi egentlig gli fint over på det med materialer da, på fluene vi binder. Ja, det kan jo begynne dere med UV, eller fluo. UV har jo kommet for fullt siste året. Er dere opptatt av det? Om dere har mye eller lite UV eller fluofargen i fluene. Om dere har merket noe forskjell på fangsten i forhold til når dere bruker de fluene, om det er mye eller det skal være mye eller lite, sol eller overskya, sånne type ting. Noe dere har fanget opp. Jeg vet i hvert fall at jeg må ha litt UV i fluene. Og fluo, det er jo alltid triggerpunktene da, så har du litt av dem. Jeg vil aldri ha mye av noe egentlig. Det vil jeg ikke. Mye alt? Ja, vi har litt av alt. Nei, men lite materiell er egentlig uansett. Mm. Men akkurat UV, det må det være litt da, ellers så har ikke jeg trua. Nei. Da går de trua vekk for meg da. Ja. Ja. Eivind? Jeg mener jo bestemt at jeg har merket forskjell fra tida hvor vi ikke hadde fluoreserende materialer, da. Sånn selv sånn som blir påvirket av UV-strålene fra sola. Godt eksempel er faktisk vaskebjørn. Fordi vi fisket jo, Kristian har jo fisket mye med den flua før, vi fikk noen triggerpunkt i det hele tatt. Og den fikk jo, jeg bandt den jo med rød selul. Jeg visste jo ikke at det var fluoreserende i det hele tatt, da vi satt der nede. Men den lyste veldig, da. Det var veldig fin farge på den liksom. Og så det om morgenen, og det nede på flyplassen på Bornholm, hvor akkurat det del sola begynte å skjære igjennom, så var det litt overskyet. Så du i boksen, søren av lyset, det lyset er sånn unormalt mye liksom. Nei, må jo være selvlysende, tenkte vi på da. Og den fiska bare så helt rått altså, det året vi var der nede. Om det hadde noe med den fluen, det trodde vi på. Og så har jeg jo sett nå at mange av de fluene jeg har fluoreserende materiale, synes jeg fisker bedre altså. Alt fra fluoreserende lopper, hvis vers av fluoreserende lopper, synes jeg fisker bedre. Disse fluo-hvite øynene for eksempel, som jeg har skikkelig trua på, som jeg merker spesielt på huvudsflimp, hvor jeg har gått fra å ha svarte til fluo-hvite. Og jeg føler det rett og slett fanger mer fisk. Virker som ørøten kjenner den på en måte da. Så sært kan jeg si altså. Så ja, absolutt. Synes man skal ha litt fluo i fluene sine. Kanskje satser på mer sånn helfluo om vinteren og våren og sånn. Da har jeg god erfaring med det. Selv på Jiggy faktisk, når du har disse UV-oransje for eksempel, synes det virker som det fanger bedre. Når det kommer til UV da, som er det der lilla lyset, så føler jeg at man skal være litt mer diskret da. Jeg synes det kan bli litt for mye noen ganger. Ja, det kan fort bli veldig mye sånn lilla. Men litt rann, det synes jeg, fordi det UV-lyset er jo et av de lysene som går lengst gjennom vannet, som syns lengst da. Så det har jeg tro på, det har jeg vaskebjørn også faktisk. Det er jo et lys, eller UV er jo egentlig naturlig i naturen. Ja, ja. Og der også har jo du det med G-en, den hvite G-en, som du skiftet til UV på. Gjorde du ikke det? Jo, det er jo en liten story på det også, fordi når jeg begynte på nordisk, så jeg var jo snekker. Så det lovet moren min å legge om taket. Og så var jeg ferdig med den jobben før uka var omme, så da tok jeg en fisketur i Edangerfjorden i Porsgrunn. Og var da ut, jeg var veldig nærme en marbakke. Og så hadde jeg på en hvit, helt hvit jiggy, med UV-pøl-flash. Og litt sånn ekstra fibre, i forhold til hva jeg vanligvis brukte. Så hadde jeg mange lugg, men flod jeg på mange kast, og så bytte jeg om til hvit
gul, hvit chartreux, hvit oransje hadde jeg ikke på det tidspunktet, hvit oliven, skjedde ingenting. Hadde ikke et napp, ikke følgevisk ingenting. Og så gikk jeg tilbake til den hvite, og da fikk jeg 12 sjøret på, ja, det var, jeg tror bare var en times tid. Det var ikke noe sånn, det var sånn fisk på fra 5-6 hekto til 1,5 kilo. Men da var det det eneste jeg på en måte endte opp med, at det var UV da. Mm. Så når det her kom etter senere, nå har jeg jobbet vel her, så har vi 3-4-20 år tilbake i tid her. Mm. Så når de UV-materialene begynte å komme for fullt, eller mer da, så omfavnet jeg jo det ganske greit, for jeg hadde jo veldig trua på det, og det har jeg jo den dag i dag også. Så som dere, så har jeg også UV, og veldig troa på at det fungerer. Men jeg har liksom ikke klart å komme opp med om det fungerer bedre, om det er sol eller overskya, om det skal være mye eller lite. Men ja, det er vanskelig å definere hva som er mye og lite da, men jeg ville si lite, det er kanskje en liten dubbingklump for eksempel da. Ja. Noe sånt. Men og den hvite jiggen da, men det UV, det har jo, jeg tipset jo om det der i butikken og sånt til andre, og de hadde jo akkurat samme oppfatning. Det fungerte veldig bra. Så jeg har veldig trua på det. Så, men jeg har heller ikke fluer som er bare sånn UV da. Men det er en del av flua har det, og det skal det være. Så jeg har god erfaring med det. Mm. Jeg har jo fisket med mye folk opp gjennom tiden, og siden jeg var så aktiv i Tønsberg og Fisk, så kom jeg i kontakt med andre sjøørretfiskere også, sånn i 18-19-årsalderen. Og møtte jo på folk som bare hadde fluo-oransje lopper i boksen, og kun det de fisket med, altså. Det var ikke noe annet. Mm. Og noen hadde bare hvite fluer, og fikk fisk som bare det. Mm. Så det er jo klart at det er noe i de fargene spesielt, mener jeg da. Mm. At du bør ha en fluo-oransje loppe til å fiske med, gjerne om vinteren, våren, høsten. Det funker ekstremt bra. Liten fortelling, og Stig og jeg står da skulder til skulder på en plass vi begge to er godt kjent, og jeg står med en sånn light brown med litt fluo-oransje i loppe, og får fisk på fisk, og har ikke den fargen engang. Han fisker med kobberbassen, oliven, tan, alle de andre fargene. Han fisker der jeg står, han fisker ved siden av, jeg tar fisk der han har vært. Han fisker med samme line og stang, og alt sammen får ikke fisk. Og vi snakker om 10-12 øret der liksom, sånn på rappen. Og da er det noe i den fargen. Da er det noe øretten eter der og da. Så det er klart, det har noe å si, altså. Og da var det fluo de ville ha. Den fluo-loppa var helt crazy på, altså. Mm. Det er ikke tvil om at sjøøretten kan bli veldig selektiv, hvis det er mye av en ting. Altså, sjøøret er jo en brunøret, og så velger noe om den vil bli sjøret og gå ut i sjøen liksom, og bli sjøret, eller om den blir værende i elva. Så og ørret har vi jo, vet vi jo, var jo også veldig selektiv da på klekkering og sånt, så sjøretten er jo også garantert det. Kan være det, ja. Mm. Og så har jo hver og en av oss en flue som vi har klart å finne frem til da, som fungerer når ting er litt sært da. For min del så er det jo magneten som jeg ofte prater om. Når annet ikke fungerer for meg, da er det magneten som kommer på, og den fungerer. Men det er jo tilbake til mine tanker igjen, og trua mi. Så det er viktig å ha en sånn flue da. Så når annet ikke funker, så har du en sånn superflue. Selv om ikke det er noe som heter superflue. Ja, gjør du ikke det? Du sa det akkurat, ja. Ja, min er det. Din er det, ja. Har dere noen sånne tanker om nå utover, når det kommer smeltevann og det kan bli litt farge i sjøen da. På vannet, så er det noen farger dere foretrekker under de forholdene? Jeg er veldig glad når det blir farget vann. Ja. Og har erfart veldig det at du kan bruke fluer som har samme farge som vannet. Og det har vi finnet veldig ut nede på Møen, hvor vannet kan bli veldig farget. Litt sånn krittaktig vann. De gangene som vi har byttet da, og prøvd da, litt mer nøytrale farger, og fluer som har farger som ligner på vannfargen, det har fungert veldig bra. Men allikevel så ender det opp med å bruke de fluene man har trua på. Mm. Ja. Ja, selv så synes jeg
sort. Ja, blant annet. Helt sort flue mm. synes veldig godt i farget vann. Det en flue jeg kan bruke. Ja. Og jeg også igjen tilbake til fluefarger og UV også. Men fluer som gjerne sorte, som sagt, og gjerne litt volym da, så du skyver litt vann og sånn, synes veldig godt. Har du noe? Ja, ja, absolutt. Jeg bor jo på en øy og er så heldig å ha brakkvann på innsida og salt på andre sida, så jeg kan jo velge å brakke i det. Og er jo borte i grumste vann, værlig spesielt på våren da. Og da det uten tvil sånn kobberbassen, den fungerer som kobberfarge i grumste vann. Det helt rått altså. Ja, det det. Det helt rått. Det husker jeg jo tilbake fra de plassene jeg fisket på. Nå har jeg fisket som 12-13-åring hvor jeg gikk med møresilla i kobber og rød, ikke sant? Det fisket jo som fjell. Jeg har aldri fisket noe med sort, nei. Det ikke det. Og brukt også fluo-oransje mye, og fluo-pink da. Sånne fluo-farger i møkkete vann, ja. Mm. Altså, jeg snur hvis det er lite god, liksom. Da mister jeg jo trua. Ja, jeg synes ikke det er noe overleit å viske heller, da hopper jeg bare på andre siden av fjorden. Ja. Eller øya, blir det. men når det er sånn, så akkurat det du ser bånd på en meter, liksom, du har det der, akkurat du ser litt bånd, da er det deilig. Og da synes jeg også, de fluo, spesielt fluo-oransje, da, den, akkurat som det gløder rundt flua. Mm. Og jeg vil gjerne også ha oversida, da, hvor sola er så hvitt, kommer litt igjennom, for da popper de fluene helt. Nå ble jeg fiskesugen. Da popper de fluene, og sammen med kobber også. Kobberbassen, den flashen, da tar det seg det minste lyset du kan tenke deg. Så det, ja. Nei, jeg tror på det. Det funker, altså. Men skal du snakke farget av vann, altså, du kommer ned til sjøen, du ser det er farget, hvor mye, eller lite farget skal det være for at har du snudd, kommet ned? Nei, der er for mye farge av vann. Ja, jeg har snudd. Har du altså? Har du noen grader av farge av vann? Litt av god. Ja, litt av god. Ja, det er... Jeg tåler mye farge av vann, men det er litt med hvilken type farge av vann det er. Det er klart. Hva det er i vannet. Er det veldig mye sånn sandkorn, eller hva man skal kalle det, da gidder jeg ikke. For det tror jeg ikke gjør at den liker å gå inn i. Nei. Nei. Jeg er helt enig. Jeg tenker også det at det er sånn... Det kan være sånn irritasjon på gjeldene, kanskje. Et eller annet er det, for vi får aldri noe da. Det har vi prøvd mye. Mm. Men det kan være veldig farget vann. Ja. Så det er alt for mange som snur og drar hjem uten i det hele tatt å prøve i det farget vannet. Og det anbefaler jeg. Mm. Ja. Jeg er helt enig. Det går på trua mi. Jeg skulle selvfølgelig fiske mer i det, men da kjenner jeg det lokker og bare svippe opp på andre siden hvor jeg har det klare vannet. Ja. Jeg kunne nok brukt mer tid på det, ja. Jeg kan ta et eksempel igjen da, tilbake til Møen. Hvor dansker velger å snu på grunn av det er for farget vann. Og så kommer vi ned, og vi prøver jo, vi er jo gærne nok. Og det biter jo som bare det. Mm. Mm. Og så er det noe med det der med når du velger fluevalg da, og farger i møkte vann, prøv å finne de overgangene fra... Ja, der det skiller i tidevannsømmen der, ja. Der du har det veldig møkte vannet til den lille overgangen. Ja, der minner du meg på en historie... Og da må jeg tilbake til Bornholm. En av de første turene vi hadde til Bornholm, som vi arrangerte gjennom butikken. Ikke den første, men kanskje den fjerde, femte. Så hadde jeg med meg fire søkker ned på sydkysten, og det hadde vært sånn spinn. Vi hadde blåst 18-20 sekundmeter hele uka. Nordavind. Og det som skjer er at du får jo alt for mye vind på sidene, men på sydkysten så får du store bølger, og det lager farge av vann da. Så når vi kom ned der første dag, så altså vinden hadde lagt seg dagen i forveien, så var det litt sånn svak dønning. Så kom vi ned til sydkysten, og står oppe på høyden der, og så ser vi ut av vannet, og vannet er farget. Så sier jeg bare, kanonforhold. Så ser de på meg liksom. Altså, fleiper du? Det er tull. Og så sprer folk seg rundt, og i løpet av første eller tredje kastet til alle liksom, så har de fått landet fisk da. Og det som du sier, Ole Martin, er at der det gikk flest fisk, det var liksom det innerste vannet var litt sånn kaffelatte, litt mørkere, litt av god da, for å ta det uttrykket. Ja. Og så hadde du kaffelatte litt utenfor. Og akkurat den overgangen der gikk de fleste fiskene. Ja. Så det var ganske artig å erfare, for jeg tipper at
Hvis de hadde vært der alene, så hadde de bare dratt igjen. Helt rett, ja. Det er det de hadde. Ja. Mm. Samme husker jeg fra min tid i Aulielva. Da jeg fikk moped, så begynte jeg å fiske der. Fisk fikk jo ekstremt mye fisk også, men da var det akkurat det. For der går jo tidevannet opp i elva. Og da er det ofte veldig grumsete. Og så fisket vi best når det skille, når det gikk ned, når det kom det lille klare vannet rett i bakkant av det grumsete, der gikk sjøret. Da fikk vi det akkurat der. Ja. Stemmer det. Og ikke for å spore helt av, da, bare nevne fort at du kan ha et møkkete lag som ligger på toppen, som du kan ta i vannet, og så blir det klart under. Mm. Det er salt der under, sikkert. Ja, så det er sånn, det kan du oppleve i noen av buktene, særlig på våren. Ja. Og jiggy da, som kan synke godt ned under. Ja, men jiggy funker aldri for litt av den. Ja. Men naturlig oppfølging da, kanskje er, hvis det er helt motsatt da, helt klart vann, vi har jo vært så vidt inne på det jeg nevnte tidligere her med farga, nei, klart vann og mindre fluer. Men fargene under klart vann, har du noen tanker rundt det? Er det... Eivind? Ja, absolutt. Jeg har jo vært fluebinder siden jeg var 10 år. Jeg er klart jeg har det. Ja, absolutt. Det går på temperatur for meg da. Spesielt når det er veldig kaldt i vannet, så er jeg på disse fluefargene igjen. Så jeg synes fluo-oransje og pink, fluo-pink, og også vanlig pink, også ikke-fluoriserende, helt sånn bleikrosa, som jeg sier, synes jeg funker bedre. Og jeg synes også når vannet blir litt varmere, så kan jeg godt tune det ned litt mer på disse tan-fargene, sånn som vassbjørn er jo ofte liksom grå, da, eller jeg kan bruke huvudskinn som også er grå, eller jeg kan gå på litt fluene som er mer sånn... Hva skal jeg si med naturfarger, er det det? Eller sånn jordfarger-ish. Men ja, likevel, så liker jeg å ha et triggerpunkt da, i form av en bøtt fluo-oransje, eller et lite fluo-hode, eller et par strå med et eller annet som gjør det lille da. Så ja, nei, gjellelokk også gjerne. Det har jeg fått fra deg forresten, på de her teppesilfluene da, som du bandt den gangen. Så jeg har også vært litt opptatt av det, å ha den fluo-røde. Ja. I det klare vannet, det er helt rått. Det tror jeg skiller seg ut fra, siden du lager Runar Stesiver, som er en veldig imitasjon da. Så kan du, hvis du gjør da med et fluo-triggerpump på den, så kan den skille seg ut fra flokken da, eller samme reken også kanskje. Ja. Ja. Og det her med, når du nevner det her gjellelokket da, så vi snakket med litt, du snakket litt med øynene i sted, hvor viktig det var for meg å ha det på. Så har jo også det gjellegreiene vært viktig, og det er også en som har kommet på plass etter en erfaring da, eller observasjon. Det er jo, for jeg var på Martha's Vineyard og fisket stripers. Nå var det litt for varmt for det, men vi var heldige og hadde false albacore. Helt inne på 2 meter vann. Og de albacorene var ute etter sånne bunkers. Peanut bunker. Ja, jeg kan litt. og de kom inn helt inn ved beina mine, steam, og de er stresset da, fordi jeg jaget. Så jeg det, gjellene sto ut, så det røde gjellene var veldig synlig. og det skulle ikke mer til da. Og da må man ha gjeller på fiskeimitasjoner. Ja, kult. Så det er igjen tilbake til litt sånn, ja, kanskje nerdete, men igjen så havner om også og sånne små detaljer som man er opptatt av. Ja, det er kaldt vann, du da? Når det er klart kaldt, eller klart vann da, jeg forbinder det med kaldt, jeg skjønner. Ja, nei, vi er ganske like på tankegang på farger da, med flu, oransje, rosa og sånne type ting. Og hvis det er helt klart vann, så bruker jeg som sagt mindre fluer, og det kan være gjerne helt sånne sorte, sorte fluer, med litt sånn flash, i det sånn CDC-lopper da, i sort, med litt sånn flash kropp da, så det kommer litt fram da. Det har fungert veldig bra for meg i sånn superklart vann og fine forhold da. Jeg har jo selvfølgelig også andre farger da, men sort har vært fint. Sånn, vi tenker jo mest vår nå da, for det er det vi har foran oss i valget av fluer og sånn, men bruker dere andre fluer på høsten
enn nå framover? Altså jeg er faktisk veldig forskjellig med fluevalget våren versus høsten. På våren nå utover så bruker jeg mye reker og jiggy, som er for meg en tobis imitasjon, og marflue børstemerk da. Men på høsten i mitt farvann da, i Indre Oslofjord, så har vi mye brisling, og da fisker jeg mest med runarsesiver, som er sannsynligvis den beste flua noen gang funnet opp. I dine områder. Og hjemme hos deg. Den er så bra at alkene tar de fluene faktisk også. Neida, spøk til side, men da er en helt annen tankegang, for da prøver jeg å leite opp brisling da. Og da fisker jeg aldri eller veldig sjeldent med reke for eksempel på høsten. Og da høsten for meg, det er når havbordssesongen er over, sånn forhåpentligvis ut i oktober, da, men sånn november-desember da. Ja. Da er det jiggy og deceiveren som... Så det er veldig annerledes for meg, bare for å begynne. Jeg fisker jo med det du nevner der også, når du kommer til den tida. Men det er helt opp til hvem område jeg er i. Mine områder så er ikke like mye av det i de trange buktene av det. Det er ikke der du går med det, føler jeg da. Så enkelt er det. Ja, da går du med egentlig samme fluene som... Som på våren. På våren, ja. Bare at du kan bruke litt mer imitasjonsfluer. Jeg ser jo ikke på vaskebjørn, som jeg bruker mye, som en imitasjonsflue egentlig. Den er vel ikke laget for å etterligne noe? Det kan egentlig en reke. Mer enn en reke, egentlig noe annet. Men så har den jo det med kuløy, så det er jo på en kuttlingfront også, men den har veldig reke, hvis du ser bak da, ja. Så har du det hekle som pulserer. Så tankegangen som jeg hørte fra Christian var at den han hadde før han ble, han er jo ganske lik da, det er jo samme flue omtrent, bare litt andre farger, er jo en rekeflue. Så han imiterer i utgangspunktet en reke. Ja. Og så har liksom den der dalegreia med dette her, ja, sånn i utgangspunktet så er det jo det. Ja, altså, mer enn en rekeflue egentlig. Ja, også stingsil for eksempel. Ja, stingsil, ja. Kan imitere det også. Knallfint. Men jeg synes det er litt moro, for jeg fisker jo de områdene jeg fisker, så er det knyttet opp mot byttedyr, og hos meg så er det hovedsakelig reker og mye kuttlinger. Og jeg har hatt mer fokus på tobis da, de siste årene egentlig, preget runar egentlig, fordi jeg måtte, jeg følte meg litt tvunget til å fiske med jig i en periode. Mer fordi jeg ville det selv, for det er en fet flue, og den fanger fisk. Det er ikke noe tvil om. Men når jeg fisker i krokene mine, så er det mye det samme. Fordi jeg går mye etter rekene, disse rekebassenger, og det er veldig mye reker hos meg. Ja. Men så er jeg jo så heldig å få fiske litt med han her inne. Og jeg merkte stor forskjell på byttedyrsmangfoldet. Da. At det er ekstremt mye brisling, sånn som når vi er og fisker havabbor hos deg på høsten. Jeg sitter ikke på noen vaskebjørn ute her i dag, altså. Da går du på brislingflur, blues chetrus, som den heter så fint. Ikke sant? Og får like mye sjøret på dette her svære, hva snakker vi av? 12-13 centimeter, kanskje mer? Ja, det ble kanskje litt langt i dag, men... Nei, det er ikke langt i det hele tatt. Altså, mine er glatt 12-13 centimeter. Ja, og da får jeg samme sjøretane her inne, men hos meg så føler jeg ikke det funker så bra. Jeg er helt enig. Og det blir helt annerledes. Da må jeg ned på størrelse og fiske mindre. Det er derfor jeg mener at vaskebjørn funker så godt rundt hos meg da. Sekser og firer og sånne ting, for det er så mye reker da. Det er klart, skal jeg gå og lete etter havabborn eller fiske rundt noen steder hos meg hvor det er mye brisling da, da har jo ikke jeg på vaskebjørn. Da er det klink bom med en gang med en blue chartreuse, mer av den type fluer da. Ja. Det er båndlinje her egentlig er jo også det som man er inne på flere ganger, at man det er som hver kyst, hver sine fluer på en måte. Ja. Det handler jo egentlig om å få litt oversikt på hva man har av byttedyr, type båndforhold du er på. Og være mye ute og under alle årstider for å lære litt som sette seg litt inn i hva slags byttedyr man har, og fiske med fluer deretter.
Ja, men, altså, det viktig å tenke på at byttedyrsmangfoldet varierer ekstremt mye, og jeg sier ekstremt, for det gjør det veldig lokalt. Mm. Før så tenkte vi at det var sil overalt, eller at det var reker overalt. Det er jo ikke det. Nei. Du kan ha loppepar på en liten strekning på 10 meter i den bukta, men ikke neste bukt. Mm. Så sært kan det være. Ola har jo opplevd det med Notobis, som plutselig gyter i februar i en bukt, ikke sant? Og svære rødt der. Så sånn er det. Så jeg tenker at på våren, så er byttedyrmangfoldet mindre. Da er det lettere å finne røtten, for da går den til børstemark. Men utover sesongen, sommer og høst, så blir det større. Mm. Da er det mer byttedyr da. Så da blir det litt særere. Mm. Sånn, det er jo fantastisk mye fluer, og jeg tenker jo også at inntrekket da, av flua er jo superviktig i forhold til hva du fisker med, hvordan flua er designet, i forhold til tyngde eller fortynging, like fortynging. Så det er jo kanskje grunnen til at, som jeg sa tidligere, at jeg har vært kjedelig å ha de samme fluene, men det er fordi jeg har lært dem å kjenne og vet på en måte hvordan jeg skal fiske med. De er veldig trygg på fluene jeg fisker med, og i forhold til inntrekket. Har jeg feil? Nei, helt enig. Jeg er jo check. Veldig opptatt av inntrekk ja. På fluer. Ja. Men inntrekk, der er jo variasjon et nøkkelord. Mm. Og det er ingenting som tilsier at ikke du kan trekke inn en flue vi har designet til å, ja, for eksempel synke mye da. Mm. At vi kan trekke inn en veldig fort bare. Men ulike fluene lager vi jo for å fungere på ulike måter. Og da må vi jo tilpasse inntrekket best mulig til det da. Mm. Ja. Ja. Ja, helt enig. Jeg kan fint sitte her og fortelle hvordan jeg skal fiske fluene mine. Det er ikke noe, jeg sitter i ryggmargen. Mm. Spesielt av vaskebjørn som jeg fisket mye med. Nå også Jiggy har jeg fått skikkelig inn. I starten fikk jeg ikke fisk på den flua altså. Så jeg fisket jo en del med Rune her og så jo hvordan han gjorde det. Og det var helt eget, en egen takt i den flua. Hvor du har liksom mer sånn dansen, tjum, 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 hoppa, dansa bortover i vannet. Det gjør ingen andre mine fluer. Vaskebjørn gjør ikke det. Der er det mer synking, liksom det der, og litt sånn aggressivt, litt sånn, tjum, tjum, liksom får han også la han synke. Mm. Og lopper også, helt annerledes. Der kan jeg være helt sånn rolig inntrekk. Loppene svømmer jo ikke sånn. De er jo, svømmer jo veldig, sånn, veldig jevnt. Jevnt, så ja. Du kan ta de veldig forsiktig, eller du kan røkke de. Og samme silleflur også, merker jeg det på abborfisk også, det er et helt annet inntrykk, der kan du ha lengre drag, liksom mer sånn seikt da, og haste opp litt, og så det er helt klart at det tror jeg folk burde tenke mer på da, for jeg, så mye jeg ser, og det gjør vel dere også, folk som kaster ut og står og trekker likt, hele tiden, det varierer ikke noen ting, det er helt likt, og så bytter du flue, så gjør du det helt det samme. Det er fælt å si det, men de får mindre fisk. Det gjør jo det. Det hører vi på kursene våre også. De lurer på hva de gjør feil, for de får lite. Mm. Og så legger vi merke til inntrekket, så endrer vi på det, så begynner de å få mer. Mm. Visst hvor mange ganger jeg, spesielt hei Åsmund hvis du hører på, hvor mange ganger jeg har vært med Åsmund eller de andre jeg har hatt med meg da, og lært dem det om inntrekk. Vent, ikke begynn. Og så måker jeg på. Da har jeg kanskje stått alene og ikke fått det noe, så bare går du bort og sier du slapp av litt, la flua få lov til å synke litt. Da tar den. Ja. Mm. Eller speed opp med sånn som du, Ole, sånn som jeg også gjør nå, stanga under armen på Jiggy og fresen igjen. Mm. Boom! Ja. Ja. Så bevegelse på flue, det er veldig viktig for meg i hvert fall, og det går jo da ut på inntrekket. Ja. Ja. Nei, jeg er helt enig selvfølgelig, og nybegynnere spesielt som vi har i butikken, så sier jeg heller konsentrere deg om noen ganske få mønstre, noen fortynga, for eksempel Jiggy eller Klauser, og noen som ikke er fortynget, type rekeflur av noe slag. Og så hold deg til noen få fluer, så kan du heller ha litt fargevariasjoner på de, men lær deg de fluene, ja. Og bruk de, ikke ga på for mye, tenker jeg da. Så, flua skal jo sitte i noe, fortom, det er jo for så vidt også ganske viktig da, tenker jeg. Og i forhold til fluas gange, så er jo løkkeknute et must. Det er vi enige om. Altså, for de som ikke bruker løkkeknute da,
så prøv det. Og så er det faktisk ganske interessant også og egentlig bare få en sånn påminnelse. Sett på en løkknute på en flue, bruk den samme flua med en fast sluknute og se hvor stor forskjell det faktisk er. Ja. Ja. Jeg fikk et bilde i hodet. Jeg filmet litt. På fisketur nå? Ja, nei, men jeg var og filmet faktisk, for jeg har forsøkt å filme fluer under vann ganske lenge. Jeg får det ikke helt til da, det vanskelig med GoPro og sånne ting. Men jeg, de gangene jeg har fått, så har jeg jo sett av det at jeg tror også du har litt bedre krokerate også, ja da. Når du har en løkke foran, at kroken er mer tilgjengelig på et eller annet sett. Ja. Jeg fikk jo fisk på vanlig blodknut også. Det er ikke det at ikke du får fisk på det. Nei, men flua for det første beveger seg bedre. Og ikke minst tror jeg også at den... At, ja, jeg har bare feelingen at den setter seg bedre på et eller annet sett. Jeg vet ikke. Ja, vi er tilbake til det med trua da. Fordi hvis du som ser at, åh shit, hvor fint den flua plutselig går med løkken ute, så får du jo plutselig mer trua da. Andre egens på flua, det er jeg tror. Ja. Så ja, løkknute er et must. Men sånn fortomslengder, altså jeg jo hører mange historier om et par stanglengder, og jeg har til og med hørt noen gå helt ned i 4x og 5x på sjørøtt fluefisk i sjøen. Da. Personlig er jeg ikke der. Altså, jeg har klart på med 10 fot, 0,26 av standarden. 24 også, selvfølgelig greit, men 26 av standarden. Jeg har jo fisket med dere begge to, og dere er vel litt i samme gata. Altså, tenker man, skal det være noen lange fortommer? Baktidige fordeler? Det eneste man må justere litt på fortom, er jo utifra vind og tunge fluer. Det er det eneste tankegangen min. Å begynne å sure med lange, lange fortommer, det har jeg aldri hatt bruk for. Nei. Nei, har ikke det. Nei. Jeg kommer jo fra... Altså, før jeg begynte å skjønne på sjøretten, så lærte jeg jo ørretfiske, ikke sant? Og da var standarden 9 fot fra ørretfiske også. Det henger jo sammen med lengde og stang og alt det grann er vekt og sånt nå. Så, men så var det en periode jeg fisket en del med ørretfiskere i sjøen, og de tok jo med seg sitt fag i sjøen, og hoppet jo ned på både 21 og 18 spiss og loppe og sånn, ikke sant? Og kanskje mange av de som fortsetter med det også. Men så for meg så er det helt uaktuelt, fordi de hadde jo en helt annen kastestil. De fisket heller ikke på de verste dagene. De sto gjerne i le og lekte seg med det, og da kan jo det gå. Men skal de gjøre sånn som oss, det vi driver med da, som liker å gå i litt møkkete vær, vi liker å ha en fortom som strekker seg fint inn i vind, og vi kjører ofte masse svære fisker, ikke sant? Mm. Men uansett da, så, og med da med fluorkarbon som har blitt så bra nå, så vil vi jo ha den tryggheten så langt opp det går, eller så langt opp man føler at det er greit da. Og sånn som i dag så er jo 0,26 den grannmaksen som vi bruker da. Mm. Den er jo, synes jo nesten ikke vanlig. Og så i tillegg har du 0,26 en trygghet som... Ja, du ryker jo ikke på det, og du kan fint sette på en 6 loppe, og det funker like bra. Så jeg har holdt meg til 10 fot. 10 fots fortom, 0,26 spiss. Kan hende hvis jeg går ned på, det er ikke ofte jeg fisker med sånne små otter og sånne ting, bittesmå Tore Tanglus som er en sånn pitteliten sak, da får jeg ikke 26 gjennom øyet. Så da går jeg ofte bare ned en sånn 40 cm på 0,24 da, men det er flat 26 altså. Ja. Det er det, fordi ja nei, det funker bare fjell, det er ikke noe vits å holde på noe annet. Gjøre det enkelt, det er bare viktig det å tilpasse litt på fortommet, som jeg nevnte, det med vind og tunge fluer. Ja, det er litt utover kastinga også, ja. Så det er litt viktig. Det er veldig viktig, jeg ser jo på det, bare noen kort om det, jeg hadde gjerne å treffe, så var det jo mange som kom dit, som ofte hadde sånn, de hadde kjøpt noen nye bønnes på XXL, er jo et klassisk eksempel, hvor du får feil fortom til sjøen, og de får ikke til kastinga. De får ikke til kastinga, og så kommer de til meg, og så bygger jeg en ordentlig fortom, og så er det en helt ny verden. Fordi den fortommen klarer å få strekk på snøret ditt, så du kjenner faktisk at det ruller over. Da. Det blir ikke en sånn vas. Nei, så fortommen har ekstremt mye å si på kasteteknikk også. Det å kunne føle at du mestrer kastinga. Absolutt. Fluorkarbon versus sene. Ja. Altså, du får jo fisk på mono også. Det er ikke noe stress, det. Nei. Du bruker vel... Jeg bruker fluorkarbon.
Jeg bruker fluorkarbon, ja. Mm. Ja. Jeg kan bytte på litt. Mm. Det kan jeg, men det går stort sett i fluorkarbon. Ja. Ja. Mm. Og da igjen med trua, liksom at... det er ikke bare trua. Det er ikke bare trua. Nei, det... Nei, jeg liker fluorkarbon fordi jeg tror og mener at fluorkarbon er mindre synlig i vannet. Og så er den litt stivere, så den slår over litt bedre, synes jeg. Så ja. Det er vel kanskje det største argumentet det der, at den er så, jeg liker jo at den er så stiv. Den er mye stivere enn nylon, for eksempel, og så synker den i tillegg. Den legger seg ikke oppå, eller den synker mye fortere gjennom vannfilmen. Mm. Den er sterkere, som du sier, slitesterk. Du har den mye lenger. Det er jo bare positivt at den syns at fisken, altså det er greit, det kan man tro på. Jeg har fått mye kjøret på fluo, gul, fireline, der jeg fisker mye med det, når jeg fisker sluk. Så det kan man jo diskutere, men bare det at den, ja, at den faktisk tåler mer da, og er stivere. Og når vi står i møkkaværet som vi elsker med litt tunge fluer, så den er bare, det er forskjell. Mm. Det funker, som vi sier på nettet. Det funker. Hvis dere, svaret er kanskje allerede avgitt på en måte da, men hvis dere måtte velge en sjørøvflue, kun en sjørøvflue, en farge, hva ville det vært? Jeg vet hva, ja, kom med det. Ja, du vet. Jeg tror det. Nei, hvis jeg måtte valgt en flue med det du nevner her nå, da hadde jeg valgt en flue som ikke jeg viser fram mye. Se det? Ja. Det er en Sønnerøy-lignende flue med svart vinge bare. Ja, da ble jeg tatt litt på senga, faktisk. Ja. Nei, det hadde ikke jeg trodd heller. Nei, og det bruker jeg noen ganger. Det er ikke noe jeg har delt i filmer og... Nei. Kult da. Og det er liksom en av de tingene som har følt meg lenge. Noe jeg har lært av faren min en gang i tida. Mm. At det med siluett er viktig. Mm. Og det er typisk siluettfluer. Mm. Det var vi litt inne på jo, da vi snakket om fluer, og at det faktisk det er litt viktig i fluen da. At de har siluett. Ja. Så hvis jeg måtte valgt en flue, så hadde jeg faktisk tømt hele boksen og valgt den. Ja. Mm. Ja, jeg trodde faktisk skulle si magneten, ja da. Jeg tenkte vaskebjørn, ja. Men ta magneten, altså. Jeg har skjønt at det er ditt mønster, ikke sant? Om det er noen som har lagd noe lignende før, det er mye mulig. Men, ja. Det er jo jeg som, men hva var tankegangen bak den da? Det var å få en liten transparent flue, som kan etterligne egentlig, det skal ikke bare etterligne en bitteliten kuttling eller noe, men en lite byttedyr, yngelaktig. Men jeg har veldig tanke med den der transparenten, at du får fram de ulike fargene som du får av det fargespillet av materialene jeg bruker. Jeg er også veldig på transparent, less is more, et uttrykk som jeg fint kan bruke her. Og det, sånn som jeg ser det ser jeg ikke nå, så er det litt sånn transparent, og man tar det ikke overdresse. Nei. Og da kom jeg til å tenke på at jeg plutselig fikk det for meg i forhold til UV som vi var inne på. Mm. At jeg skulle bruke UV-døbbing i stedet for den tinseren som jeg har i kroppen. Mm. Og de fluene synes jeg fisket dårligere. Og så tenkte jeg, hvorfor det? Og så, men de CDC-fiberne er jo en viss lengde på. De er jo ikke pattegrislengde for eksempel. Så den døbbingen spiste opp lengden på CDC-fiberne. Sånn at den levde ikke like fint da, og fikk ikke en like fint sånn transparent. Nei, du mistet effekten. Så det endte med at jeg klippte opp alle de, og tilbake til basic. Ja. Det som, som funket. Mm. Eivind? Heldigvis så slipper jeg å bare velge et mønster da. Nei, et mønster, en farge. Går vi igjen? Jeg hadde aldri gjort det, men... Nei, til mitt sjørøttfiske, til de områdene jeg fisker sjørøtt, som er mine kroker, jeg reiser jo i gang og blant til Danmark også, så er det vaskebjørn for meg. Det er uten tvil i størrelse, jeg trenger ikke velge størrelse kanskje, men hadde jeg hatt en vaskebjørn, og jeg gikk jo, har jo også gått bare med den flua, faktisk i flere år, og bare fisket med den, og klart meg veldig bra, bare gått ned i størrelse når det har vært loppefest, eller gått opp da, jeg har den i to år liksom, så han nesten ser som en sånn speiflue. Ja, det hadde jeg gjort. Det har jeg en flue som ikke hekter seg opp. Den synker. Jeg kan fiske den. Jeg kan bruke som avfiskningsflue. Jeg kan roe den ned. Jeg har triggerpunkt. Jeg har liksom alle fargene. Jeg har bevegelser som jeg kan imitere mange byttedyra. Så for meg så er det det også. Mm. Men skulle du utfordre meg, hvis jeg hadde kommet inn hit, da hadde jeg lagt igjen den flua. Mm. Da hadde ikke jeg fisket med noen vaskebjørn her i Indre Oslofjorden. Nei, jeg hadde ikke gjort det. Jeg tenker flue i ditt område. Ja, det er uten tvil. Ja. Det er uten tvil.
Ja. Og så er det viktig å nevne, vaskebjørn er jo elsket og hatet. Det er lov å si. Men det er en veldig giftig fiskeflue. Mm. Og det er en grunn for at vi går så mye menn som vi gjør. Mm. Vi hadde jo ikke gått menn. Hadde ikke vært for at det er en flue som fanger mye, mye fisk. Ja. På måten den oppfører seg på, at den er allsidig. Du kan fiske den på ulike måter. Ja. Nei, snakk for dere selv. Jeg har den ikke i boksen engang. Nei, bare vent. Ja, Ole og jeg har en plan, Runar. Bare vent. Vi har noen planer. Ja, vi har vel det. Nei, altså, selv skulle jeg tatt frem en flue, så altså, CDC Erik, jigger jeg litt frem og tilbake, men jeg tror nok jiggen hadde vært hvit-oransje jigger. Kanskje helt hvit med UV. Ja, ok, jeg sier hvit-oransje da. Det var vel den flue jeg ville gått med. Det er mitt valg nummer to, faktisk. Mm. Mm. Hvis noen spør meg, hvis du kunne bare velgt fem, da sier jeg da kunne du velge tre. Det er en vaskebjørn, en jiggy, og så en loppe. Da er du ganske trygg. Mm. Det er litt kult da, nå prater vi om det å velge én flue. Mm. Vi har hver vår flue. Ja, ikke det er kult? Det er litt kult, at ikke vi havner på samme driten. Ja, det er kult da. Ja, ja nei, men det er det som er, jeg synes det er morsomt med fluer, å diskutere fluer, det er jo ja. Kjempegøy. Mm. Er det noen, skal jeg runde av nå for så vidt, men har du noen fluer som dere jobber med om dagen, som er litt nytt? Helt ja. Ikke nytt, nei, det tror jeg ikke, nå svarte jeg med en gang, for jeg innmari mye fluebinding for meg. Ja, jo, egentlig. Jo, det er noe som er litt sånn. For nå har vi jo kommet i spekel Klemma. Klemma. Det er jo ikke til å få tak i. Så da er jo, og det synes jeg er jo kjempegøy egentlig. Altså det er kjipt, men det er gøy, for da blir man utfordret som flubinner til å, ja, det synes jeg er kult da. Ja. Så da er jo støtt og stadig noe som dukker opp, så. Ja, jeg vet jo at både du og jeg jobber med samme. Ja, vi gjør det. Det er dritkult. Vi har tenkt på det samme. Er ikke det kult? Det er råkult. Og jeg fikk en flue i går. Da pratet jeg vel med deg, Eivind. Ja, det gjorde du. Ja, ja. Jeg som heter Trine. Ja, den er rå. Oh. Hun har bindt en flue som er litt inspirert av magneten, men hun har lagt veldig mye vekt i egne tanker. Og det ble en flue som jeg bare falt helt for. Vi har ikke noen navn enda. Vi prøver å finne et navn på den. Mm. Men det er en flue da, som vi må prøve å få fram litt mer. Heftig kul. Og okay. Det er jo sånn, når man ser, jeg farter jo mye på messer, jeg ser ekstremt mye fluer, og det er liksom, folk kommer noen gang bort, den flua her, den er helt rå, så ser du jo på at det er en fiskeflue. Ja. Det er noe med fiskefluen, at du skjønner at, ja, men det kan jeg skjønne, at dette er en fiskeflue da. Mm. Så det er noe i det også. Ja, det der med at folk leker seg med fluebinding og tørr, det er dritkult. Det er jo ikke farlig. Det er jo ikke farlig, det hele tatt. Det verste er at du får noe. Ja, det er det verste. Ja, ja. Men det var jente, sa du? Ja. Ja. Magneta da, eller? Hva sier du? Magneta da, eller? Magneta! Du vet hva, det var det jeg kom på med en gang. Så den har vi vært innom. Ja. Nei, jeg har ikke så veldig mye annet i stikket om dagen enn sånn litt ny tankegang da, med det som vi snakker om. Jeg sier bare stay creative, det er viktig. Vær kreativ, gjør masse rart. Ja. Det er kjempegøy. Men jeg bandt jo opp igjen og sjøsatte den. Og jeg liker å liksom, og det skal man skal prøve å fiske med de, og fordi den første flua er ikke nødvendigvis den mest vellykka, så man skal teste det litt ut, tenker jeg da. Men jeg har hatt den i vannet og sånn, og den faktisk så synes jeg det faktisk så bedre ut enn speihekle. Jeg skal titte litt etterpå. Det ledde litt mer og mer transparent. Ja, det er kult. Så det er litt trua på, faktisk. Men det er jo sånne ting vi jobber med, så er jo en hemmelighet. Vi kan komme tilbake til det. Sier ingenting, jeg. Så er det bare en brøkdel av prisen. Ja, dette her er kjempeinteressant. Ja. Yes, gutta. Ja. Skal du ut og fiske i morgen? Nei. Nei? Morgen må jeg selge kaffe. Men Bærelsens fulen og kaffe kommer i salg snart. Ja, kanskje vi må begynne med den i Norgesgruppen. Ja. Ja. Nei, det står jo definitivt foran sesongen jeg er tett på nå. Det tas jo noe fisk, det er fortsatt kaldt i vannet og sånn, men det tas jo noe fisk, det vet jeg. Ja, gjør det. Så, jeg skal ut til helgen, jeg. Ja. Ja. Absolutt. Boksen er fulle. Er ikke noe mer enn... Jo, jeg er alltid full boks, egentlig. Jeg er aldri tom boks. Jeg blir stjert, særlig Tommy Solberg. Han Tommy? Stjerer mye. Han sier jo til meg at han aldri fisker med andres fluer. Å jo,
Han stjerner av meg, så jeg har en sånn alarm. Tuller du med meg, eller? Jeg har alarm på boksen min. Ja, så ja. Her kan du se. Han er en luring. Han er en luring. Ja, hvis det ikke, det må vi, det skal vi ta en prat med, Tommy. Yes, nei, men ja. Godt gutt her. Vi ønsker dere fantastisk fiske. Takk det samme, ja. Trivlig, ser ut som du og jeg kommer til dra til Bornholm ganske snart. Det blir kult. Ja. Gleder meg. Første turen til Ole, det. Til Bornholm, ja. Ja. Da har jeg rundet hele Danmark, så Bornholm, nå får lov å være med deg rundet ditt, det er... Og ned på Skott inn og spise burger. Jeg skal fiske først. Burger først. Nei. Det blir spennende, det. Håper været... Det ser jo veldig lovende ut, så jeg håper været holder seg. Jeg drar bare ikke ned dit på nordøst og østvind. Nei, det skjer ikke. Så da vet jeg hva som skjer. Ja. Så det blir spennende. Så ja. Skal jeg bare takke for oss? Det kan vi gjøre. Ønsker dere alle en god kjølesong, og håper dere har fått litt ut av det her. Så dere kan kontakte oss på sosiale medier også, selvfølgelig, hvis dere ønsker om det. Så da sier vi bare takk for oss. Takk for oss. Takk for meg. Takk for meg, ja. Hei, ja.